Markus Menert og Edward Reyes ser ut som det blir mye spilletid i morgen, og kanskje den første tippeliga-starten. Gleder dere? Ja, i hvert fall for min del så gleder jeg meg veldig. Jeg tror Markus også gjør det. Det er liksom, det er jo litt sånn surrealistisk da, å være sånn at det er kanskje tippeliga-spill i morgen liksom. Men vi gleder oss veldig, så ser frem til det. Nei, jeg gleder meg veldig. Jobbet lenge for det her, så jeg gleder meg veldig, som Edvard sier. Har dere forberedt dere godt nok da? Vi får jo håpe det da. Vi får svar i morgen. Men vi føler jo at vi er forberedt, i hvert fall som lag, til å ta oppgaven som Ålesund skal gi oss i morgen. Og vi både håper og tror at vi er godt forberedt. Som spiss, hvilke problemer kan du by på før Ålesund? Jeg kan by på mye fart og gode avslutningsferdigheter i boksen. Hvis du får sjansen, så er du klinisk. Ja. Hvis du skulle ha beskrevet hvor spent du er, hvordan ville du ha gjort det? Altså, jeg tror ikke jeg har vært så nervøs før en kamp før som jeg er. Jeg merker jeg begynner å bli litt nervøs allerede nå. Det er litt sånn uvant for meg, så jeg må liksom kanskje ta en runde med meg selv i kveld og prøve å roe nervene litt, for jeg merker at jeg er veldig sånn stressa nå, egentlig. Hvordan er det å ta steget fra aldersbestemt og opp til store guttene? Selvfølgelig, det er noen steg opp. Alt går mye fortere, og man må være på til enhver tid. Men jeg synes både jeg og Edvard og vi andre juniorene har vist at vi kan ta nivå gjennom vinteren nå, så jeg føler at vi er ganske klare.